Det var dette spørsmålet. Hvem er kvener? Hva er kvenland? I de eldste, den eldste fortellingen fra Nordkalotten som eksisterer, det er Ottars beretning. Og allerede i den fortellingen får vi høre om kvener. Og disse kvenene er en folkegruppe som holder til på Nordkalotten, som delvis er konkurrenter med nordmennene i bruk av ressurser og innkreving av skatt. Nå har disse kvenene sin hovedtilholdssted rundt Bottenvika. Det skjønner man av denne beretningen, og også av senere beretninger fra de islandske sager om at kvenene sitt hovedområde er området ved Nordkalotten, ved Bottenvika. Men i den aller første geografien som ble laget, den for ca. 1000 år siden kong Alfred av Englands geografi. Da blir havet utenfor kysten av Troms og Finnmark kalt for Kvænenes hav. Og det viser at kvenene har vært her ved kysten veldig lenge. Og dette er da utgangspunkt for dette Kvænland, som man mener har strekt seg fra Bottenvika og helt opp til kysten av Troms og Finnmark. Og også for det navnet på folkegruppen kvener. For nordmennene har kalt disse menneskene på Nordkalotten som snakker finsk. Er det en finsk språk som også kan være kvensk? De har blitt kalt av nordmenn for kvener. For å skille dem ut fra de sørlige finner, som ble kalt for finner eller tabastere. Og som også kalles for jæmer i andre svenske og russiske kilder. Så skal vi gå over til å spørre og snakke litt om hvorfor 16. mars. Der er det slik at vi har et gammelt dokument som vi nå skal ta fram her. Skal vi se. Det er en gammel avtale mellom birkarlene og kvenene og kongen. For kvenenes ledere på 1300-tallet, de som hadde liksom ledelsen i dette kvenlandet, de ble kalt for birkarler. Og de var liksom ledere for visse områder. Landet var delt opp i områder eller i biri, distrikter. Og disse birkarlene da var ledere for hvert sitt. Og de hadde et møte med kongen av Norge og Sverige, kong Magnus Eriksen. Og de ble da enige den 16. mars i 1340, altså for snart 700 år siden, ble de enige om at kvenene skulle gå inn under norsk og svensk herredømme, og under den norske og svenske kongen. Og til gjengjeld skulle de få beholde sine rettigheter og eiendommer i hele Nordkalotten, som de for gammelt av har hatt. Og denne avtalen, den har vi da her, en kopi av, som vi tatt ut av det svenske riksarkivet. Den er tatt vare på der. Og denne avtalen sier da helt klart at kongen godkjenner kvenenes rettigheter på her nord, og de skal være tilbake til evig tid. Men slik gikk det ikke. For etter hvert så tok da kongen over disse rettighetene selv i løpet av 1500-tallet. Og på 1600-tallet vant dansekongen en krig med svenskekongen. Og han overtok da deler av de rettighetene som ligger i dagens Norge. Men svenskekongen overtok de rettighetene som lå på svensk og finsk side av grensen. Så dette er da bakgrunnen for at vi har valgt 16. mars som en markeringsdag for kvenene og kvenenes rettigheter. Så skal vi si noe om dette spørsmålet. Hvorfor og hvordan ble 16. mars proklamert som kvenenes dag, og hvordan fikk kvenene et eget flagg? Jo, det har vært slik at kvenene i dag holder på å organisere seg både på svensk side, finsk side og norsk side. Og for 20 år siden, i 1999,
stiftet vi et forbund som heter Kvænlandsforbundet, som skulle arbeide fram informasjon om det gamle Kvænland, informasjon om det gamle Kvænlands rettigheter og bakgrunn. Og dette forbundet tok som sin første oppgave å lage, finne fram til et kvensk flagg, og det kvenske flagget som vi ser i bakgrunnen her. Det ble vedtatt på et fellesmøte for kvener fra Norge, Sverige og Finland, som var i Kiruna i 2009, altså for ti år siden. Og derifra gikk man videre og begynte å drøfte fram en dag som man kunne kalle for kvenenes dag, og som kalles for kvenfolkets dag. Det ble da valgt den 16. mars til minne om denne hendingen som var den 16. mars i 1340, altså for 700 år siden, hvor svenske og norske kongen, kong Magnus Eriksson, bekreftet at kvenene skal ha sine rettigheter i nord i behold til evig tid. Og da har det gått slik at i 2013 så heiste Kiruna kommune som den første kommunen i nord det kvenske flagget den 16. mars. For å markere at de kjenner til kvenenes flagg og kvenenes dag. Og etterpå har andre kommuner og andre organisasjoner fulgt med, slik at i dag er kvendagen den 16. mars en ganske godt kjent dag som folk markerer. Og likens bruker man dette flagget til å markere kvenenes dag den 16. mars.